Ja, nå 2016 over, og 2017 har begynt. Så la oss ta en kort oppsummering av hva som har skjedd i 2016. Hvilke kjente hendelser har skjedd nå i 2016? Vel, den kjente musikeren David Bowie døde på starten av året. Senere døde også skuespilleren Alan Rickman og musikeren Prince. Dermed døde den kjente bokseren Muhammad Ali, som i de siste årene led av sykdommen Parkinsons. Og den kjente gorillaen Harambe ble skutt og drept etter at en liten unge kom opp i buret hans i en dyrehage. Hva annet har skjedd? Jo, i juni så var det en folkeavstemning i Storbritannia om Storbritannia skulle melde seg ut av EU. Og resultatet ble at Storbritannia skulle ut av den europeiske unionen, altså EU. Selv om mange trodde at Storbritannia kom til å bli. Kort tid etter det så var det en del terrorangrep rundt om i verden den sommeren. I Florida var det en islamistisk terrorist som gikk inn i en nattklubb og skjøt mange uskyldige mennesker. I byen Nice i Frankrike var det en terrorist som kjørte lastebil over en vei og drepte mange mennesker. Og en annen ting som skjedde i sommeren var at Donald Trump ble nominert som republikanernes presidentkandidat i valget 2016. Og Hillary Clinton ble valgt som presidentkandidat for demokratene. Og så var det det amerikanske presidentvalget i november. Og det vant Donald Trump. Utrolig nok, selv om mange trodde at Hillary Clinton kom til å vinne valget. Så Trump kommer til å bli presidenten av USA. I desember så var det verdensmesterskap i sjakk mellom Magnus Carlsen og Sergej Karjakin. Magnus Carlsen vant verdensmesterskapet, og dette gjorde han for tredje gang. Det var noe av det som har skjedd dette året 2016, og det blir interessant å følge med på hva som kommer til å skje nå i 2017. Takk for at dere så på Creative Kristoffer. Hvis dere likte denne videoen, så kan dere abonnere på kanalen eller dele videoen videre.